Mange som kjøper elsykkel er mer og mer opptatt av trygg parkering på sykkelen sin. Flere opplever å bli frastjålet sykkelen sin når de er på jobb eller andre ting de har syklet til. Og nå skal vi teste en løsning fra et nystartet selskap som heter BikeLoop, som sier de har funnet løsningen. Da er vi fremme ved BikeLoop Hub, som jeg allerede har booket. Man kan booke denne da opp i en time i forveien. Og nå kan jeg si fra her på appen at nå er jeg fremme, start parkering. Nå hører jeg at det foregår noe i heisen, så får vi kanskje sette på litt heismusikk. Min tur, sier jeg. Vi ser. Der åpner det seg en liten dør som jeg skal få lov å parkere sykkelen min i. Setter vi den inn. Med baksiden først. Og så er det en fantastisk liten knagg her som jeg kan henge opp hjelmen på. Nå står det at de dobbeltsjekker at alt er OK. Blant annet så sørger de for at ikke det ikke er noen som kan puste der inne, for da hadde ikke døra lukket seg. Så det går ikke an å gjemme en kompis der eller slippe inn en katt. Sykkelen er parkert, og jeg kan fortsette dagen, sier de. Så da er det vel bare å gå og hente seg en kaffelatte på nærmeste kaffebar. Da har jeg fått meg kaffen min og er klar for å sykle videre, så får vi se om den fortsatt står her. Da fikk jeg beskjed. Sykkelen kan hentes. Bruk inngang A. Da var det. Da er det egentlig bare å komme seg av gårde. Trygt og fint. Det oppleves både enkelt og trygt å parkere sykkelen her, så vi gleder oss til å se fortsettelsen og er spent på om det er hvor mange BikeLoop hubs som dukker opp i byene fremover. God tur!